veldig glad for at det finnes solkrem når du griller deg I syden. Mm-hmm. Altså, da, du vil ikke grille deg uten solkrem. Men jeg stiller litt spørsmål med hvordan vi bruker solkrem, akkurat som at, ok, siden jeg har på meg solkrem nå, så kan jeg ligge på stranda klokka 12 når det mest UV-stråling og UV-stråling, og tenke at det sunt for meg, for det ikke sunt. Mm. Og så det litt det der med barn. Barn skal jo eksponeres for sollys. Og så skal vi smøre dem med solfaktor 50 hele dagen lang. Så skal det være bleike barn på stranda til langt ut I august. For meg så ikke det logisk. Mm.